kjøre bil, du, da. Ja. Du, Fluffe? Ja? I dag har faktisk jeg tenkt på noe jeg har lyst til å prate med deg om. Ja. Og det er å være sint. Ok. Du er vel ikke sint på meg, vel? Nei, det er jeg ikke. Det var ikke derfor jeg ville snakke med deg om det. Men sinne er jo en litt vanskelig følelse. Det er ikke noe godt å være sint selv. Og det er ganske ekkelt når noen er sint på deg. Det var kanskje det du kjente litt på når du lurte på om jeg var sint på deg. Ja, jeg fikk liksom litt sånn klump i magen. For jeg vil jo ikke at du skal være sint på meg, Ilde. Nei, det er skikkelig ubehagelig når noen er det. Men noen ganger så har jeg faktisk sagt eller gjort ting som gjør at noen har hatt grunn til å bli sint på meg. Ja, og så er det din feil. Da må du bare be om unnskyldning, da. Ja, det er det man må. Og da blir det jo som regel bra igjen. I hvert fall hvis det får gått litt tid. Jeg husker en gang jeg var kjempesint. Da føltes det som hele hodet mitt skulle eksplodere, og jeg ristet i hele kroppen. Og jeg hadde mest lyst til å bare rope høyt. Åh, for meg. Sånn er det ikke noe godt å ha det. Men hva gjorde du da? Nei, først så ventet jeg faktisk litt. For jeg var så sint at jeg hadde mest lyst til å bare si slemme ting. Ja. Men så gikk det litt tid, og da roet jeg meg litt ned. Og så sa jeg til han som jeg var sint på at jeg ikke likte det han gjorde. Og da ble vi venner igjen, da. Nå ble jeg helt imponert, jeg, Fluffe. Tenk at du klarte å vente til du ikke var så sint før du sa ifra. Det er det ikke alle voksne som klarer engang. Og da sier man og gjør ting som bare blir dumt, og så blir det bare verre. Ja, jeg er egentlig ganske flink, jeg. Ja, det er du. Ja. Men du, Fluffe, skal vi reise og besøke noen i dag også? Ja! Jeg tenkte vi kunne reise og besøke biskopen vår, han som er sjef i kirka. Å, kult! For han har jeg møtt før, og da ble jo vi venner! Kom, Ilde! Kom, så drar vi! Hei! Hei! Hei, velkommen til Tønsberg! Takk! Så fint å se deg! Like så! Men du, Janotto, hva gjør man egentlig når man er biskop? Ja, sånn uten å treffe meg da, selvfølgelig. Det er jo noe av det gøyeste da, å treffe deg og andre, både små og store. Men ordet biskop, det betyr egentlig en som ser. Og det tenker jeg at er hovedoppgaven til biskop. Å se deg og alle de andre som jeg besøker rundt omkring i Vestfold og Buskerud. Og heie på alt det flotte de gjør for at både små og store skal trives i kirka. Du, i dag så har vi snakket litt om det å være sint. Når er det du blir sint? Ja, noen ganger så er det rett og slett fordi at jeg er litt trøtt og sliten. Og da hender det seg at jeg kan bli litt heit i toppen, og så sier jeg litt dumme ting. Og andre ganger, så er det hvis jeg ser for eksempel noen store som er slemme mot de små, da blir jeg også ganske sint. Når jeg blir sint, så er det sånn noen ganger akkurat sånn at jeg føler som kroppen skal liksom eksplodere. Hvordan føles det for deg når du er sint? Ja, du, jeg kjenner meg litt igjen i den måten du har det på, fordi at noen ganger så bare knytter det seg litt i magen, og så er det akkurat som at alt blodet fyker opp til hodet, og jeg kjenner meg varm, og så bare sånn, ergerlig. Ja. Det er jo litt ubehagelig egentlig når noen er sinte. Tenker du at vi bør prøve å la være å være det, eller er det greit å være sint? Men at noen ganger så er det helt riktig å være sint. Hvis jeg ser at det er noen som slemmer med andre, for eksempel, eller at noen er urettferdige, så synes jeg det er helt greit å være sint. Særlig hvis det rammer noen andre, men også hvis det rammer meg selv, så har jeg lov til det. Hvis noen voksne, for eksempel, er slemme mot barn, da skal vi ha lov til å være sinte. Og andre ganger så er det kanskje riktig å tenke at ja, jeg blir sint, men jeg har egentlig ikke så god grunn til det, så jeg må prøve å holde tilbake. Men du, Janotto, nå har du sikkert mange sånne biskopting å gjøre. For nå skal jeg Hilde tilbake til Sanda kirke og ha vannkrig med sognepresten. For han vet ikke om det! Okay, da. Så gøy da! Så ha det! Ha det bra da! Ha det bra! Takk for at vi kom med! Ha det bra! Fluffy, jeg vet ikke helt om jeg tør dette her, jeg. Tenk om Audun blir kjempesint da, når du heller vann opp i hodet hans. Ja, men Hilde, enten så blir han sint, eller så blir han ikke sint. Det er jo det vi skal finne ut av. Kom igjen, det blir jo kjempegøy, lover! Ja, ta bøtta deg, og så går du inn, og så skal jeg ta imot han. Ja! Hei, Audun! Hei! Du, Fluffy
Jeg gikk bare inn i kirken fordi han skulle hente noe. Ok. Hvordan går det med deg da? Nei, bare bra, takk. Ja, så bra. Ble du sint? For vi skulle sjekke om du ble sint. Ble du sint? What? Å, sint! Hilde, vi klarte det! Vi klarte det! Hurra! Audun, se her. Skal du tørke deg litt? Åh, så går vi inn. Hurra! Vi fikk det til! Men ble ikke sint av noe sånt. Jeg trodde... Er du gjerne? Du, Hilde, jeg lurer på noe. Var Jesus sint noen gang? Ja, det var han. Fordi Jesus han var jo et menneske akkurat sånn som vi er menneske. Og det betyr at han hadde akkurat de samme følelsene som vi har. Det har jeg ikke tenkt på før. Men da er det kanskje litt sånn lettere for Jesus å skjønne hvordan jeg har det, da. Men når ble han sint, da? En gang ble Jesus sint på disiplene sine. Det kom noen mødre til Jesus med barna sine, og da ville disiplene stoppe dem. De tenkte sikkert at Jesus hadde noe viktigere å gjøre enn å være sammen med barn. Men da ble Jesus sint, for han ville være sammen med barn, han. Åh, det er bare så kult, da. Ja, han sa til disiplene at barna er de største i Guds rike. Hvorfor tror du Jesus ble så sint da? Kunne han ikke bare si det på vanlig måte liksom? Jeg tror at når vi blir sinte, så er det fordi at noe er skikkelig viktig for oss. Og jeg tror at Jesus syntes barna var så viktige, at han ble sint da, når disiplene ikke forsto det. Men når Jesus var sammen med barna, da var han ikke sint lenger. Nei, da var han ikke sint lenger. Fluffe, i dag har vi snakket om det å være sint. Og da kan det være litt godt å kjøle seg litt ned. Ja. Så nå har jeg laget is til oss. Oh, is til meg! Men vet du hva, Hilde? Det passer jo perfekt! For at nå skal vi ha konkurranse! Det skal vi ha. Og det vi lurer på i dag, det er... Når er det greit å være sint? Skriv en kommentar, og så trekker vi en heldig vinner. Og hva kan man vinne i dag, Fluffe? I dag kan man vinne masse isting, så man kan lage sånn kul is, sånn som du har laget til meg. Ja. Så nå gleder vi oss til å lese.